Hva sa du? Jeg sa at jeg liker scenen, den pen. Den pen? Ja, det liksom det første jeg gjør når jeg kommer til scenen, at jeg ser på lysdesignet, om jeg... Om det rotete, eller passende, eller alt. Eller pent. Eller pent. Eller pent, ok. Så det her med andre ord, en pen scene? Det en pen scene. Ok. Yeah? That's one. Alright. Hello, welcome to the collaboration panel. I've got quite a funny story about a collab. So, one of my roommates, Jack, and I were making, we make loads of videos together, and we were making a video together, and when he films, he often doesn't flip the viewfinder over, because it distracts him, and we were recording, supposedly, for about 40 minutes, pretty much a whole video, and we go up to check everything, and Jack had left the lens cap on, somehow none of us knew. Da må vi ha viewfinder og sånt. Oi. Du må ligge mye lenger. Jeg må gjøre sånn. Der er det feit en pinne. Ja, jeg vet jo det. Sånn, der! Vloggepinne. Ja, nå har du vloggepinne. Det er jo det er korrekte navn på en selfie-stick. Ja, en vloggepinne. Ja, men det var for pistoler. Det var det vi egentlig gjorde. Ja, det var det vi egentlig gjorde. Før du begynte å tulle med... Ja. Pinnen. Før du begynte å tulle med pinnen, du må ikke tulle med pinnen, Anne. Nei, jeg skal prøve å la være. Du vet at det bare er min greie. Når du hver gang du tar opp det kamera, så prøver jeg bare å få deg til å le. Ja, så jeg synes det er skikkelig tøyt ut. Ja, så gøy til å være så rett og smøk og være halvveis ut av frame og bare... Ja, det er det som skjer. Jeg håper du har merket det. Du så videoen, sånn. Ja, ja. Jeg prøvde å kutte av hver gang jeg begynner å le, så bare kutte av i det jeg begynner å le. Fordi det er grenser for hvor lenge det er morsomt å se på at jeg ler, liksom. Ja, det er klart. I stad, når vi skulle ut og filme mat og sånn, så traff vi flere nordmenn. Ja, det var gøy. Vi fant noen fra NRK. Fra NRK. Som var fra et eller annet flipp-flakk. Det var liksom NRK Super. Ja, det må ha vært det. Ja, det sto NRK Super på ærmet til han ene. Det så bare NRK-kamera. Ja, og så sto det NRK. I hvert fall ikke hvorfor de var her. Ja, det er ikke peiling! Nei, de bare sa... Ja. Hva er det som skjer her? Liksom... Jeg driver dogge med YouTube. Jeg bare, ja, jeg gjør det. Fordi de ikke har konsept om noe annet enn gaming. Ja. Og på YouTube. Aha. Jeg tror kanskje de burde vært her i går, men da var de ute og fanget Pokémon. Da var de ute og fanget Pokémon. Men det var jo i går de skulle vært her, og så skulle de vært ute og fanget Pokémon i dag. Ja. Det hadde jo vært mye lurer av dem. De får sikkert betalt for å være her. De hadde ikke fått press på oss da, det synes jeg var litt fint. Ja, jeg synes det var fint, egentlig. Men jeg tror ikke det er en ting. Tror du det er en ting? Vi passerte jo presseinngangen da vi gikk der, så... Men hvorfor fikk ikke NRK-folk en pressepass da? Det er kanskje begrenset antall som får. Jeg vet ikke, men jeg har ikke sett noen som er tydelig presse her, egentlig. Ikke sant, så kanskje de bare... Kanskje de bare ikke syntes at norsk TV var kult nok? Ja. Nei, ikke. Det var litt flaut, egentlig. Det var litt sånn, ja, ok. Ja, vi klarer ikke å komme noen eksempler på hvorfor det var flaut, men det er... Ja, men det var jo omtrent på samme måte som de damene som gikk bak oss i stad. Ja, det var litt der. Som snakket engelsk, og så sto vi der og lo for oss selv, fordi de ikke hadde peiling. Ja. Og skjønte ikke egentlig, og sånn. Jeg liker at du bare ler av å tenke. Ja, men det er så trist. Fordi at i min verden så vet jo alle hva det er for noe. Men nei, de gjør jo ikke det. Det er bare å basere de der som driver og trener. De vet antageligvis, de skjønner antageligvis ikke hvorfor i alle greier som mange rosa hår her. Ja, eller så mange som går med kamera rettet mot seg selv, i stedet for mot alle treningsatletene. Takk og lov for denne vloggepinnen. Jeg kjenner at den er veldig fin for armen min. Ja, den har jeg hjertet på. Det er jo sånn 120 på plass også, som sagt, så... Ja, altså hvis jeg var sånn som gikk ut og vlogget meg oftere, så skulle jeg hatt den. Ja. Men nå kan jeg bare låne din. Ja, da er det bare låne pinnen min, hva som helst. Han gjør det med vilje. Selvfølgelig gjør det med vilje. Men nå er det booktube-panel. Ja. Jeg får ikke til å filme på Nederland, særlig fordi at batteriet på kameraet er blitt såpass dårlig at det heller ikke med en times tid, og alle panelene var i en time. Så du kan ta sånn? Så jeg kan enten ta hele av ett panel, og så ikke noe mer. Ellers så kan jeg ta litt av enkelte paneler. Så får vi heller gjøre så mye går til at vi setter oss ned og prater skit om det litt etterpå. Det er det jeg er best på. Ja, det er helt riktig. Eller det du er god til er å få meg til å le. Ja, det er. Men det sa de jo på det forrige på collab-panelet, at det var det du skulle gjøre. Du skulle sitte en time og bare prate skit og le. Og så er det du som kan kose deg og redigere det mens jeg snapper og prøver å finne en desk.
var noen som hadde fans. Et klart sted. Men nå har vi snakket 5 minutter. Det er veldig fint, fin mengde skitsnakk. Ja, nå fikk jeg en snap, så nå må jeg snakke. Fikk du en snap? Skal vi se hva Hansi fikk snap om? Nei, det ikke bra, for det antageligvis veldig... Det her ligger ikke. Følg Hansi på snap. Hansi, hvordan får man jenter til å flokke seg rundt deg ved hjelp av YouTube? Nummer 1, vær britisk. Nummer 2, ha babyface. Nummer 3, plukke med gitar. Profit. Take my whole life to Jeg ble litt betatt deg også. Det er litt flaut. Men det skal sies at jeg liker John Cozart bedre. If you don't know me, my name is John Cozart. I do funny sometimes. And yeah, I'm gonna perform a boy band parody first for y'all. All right, get stoked, okay? And if you know the words and all that, you know the drill. We all know, uh-oh, we all know we're beautiful, uh-oh, and that's what makes you buy our shit.